Nå står vi på Brådalsfjellet, som er omfor litt vest for det skredet som har gått i Gjerdrum. Og ser utover deler av skredgruppa, sånn som den ser ut i dag, 3. januar 2021. Går det flere skred nå i skredkanten nå? Det har gått noen mindre skred langs skredkanten etter at skredet gikk. Men det som stort sett foregår nå er at det er mindre avskallinger fra skredkanten. Som i og for seg er med på å stabilisere selve skredkanten. Hvordan er leira nå? Er den hard? For det er jo kaldt her ute. Den kulden som har kommet nå, den betyr at de øverste centimeterne er frosset og blitt harde. Men under det laget som nå har blitt hardt, så ligger jo fortsatt kvikkleira og er relativt flytende. Og hva med de andre massene? Altså hvis leira er flytende under og hard oppå, så har vi andre masser på toppen der da, eller hvordan er det? Det er en kombinasjon av ulike typer materialer som ligger i skredgruppa nå. Det er kvikkleire, men den kvikkleire har også dratt med seg andre typer masser, blant annet tørrskorpeleire og så videre. Så det er veldig varierende hvor hardt det er i skredgruppa nå. Du har bløthull, som er veldig bløtt, som man ikke kan bevege seg på, og så er det andre partier som er harde, og man kan bevege seg på de. Hvordan er det nå for hjelpemannskap og nødetaten å gå inn? Hva bidrar NGI med inn der? NGI gjør fortløpende risikovurderinger på oppdrag for NVE og sammen med Multiconsult for å sikre at det er så trygt som overhodet mulig for det redningsmannskapet som er i sving nå. NGI har borerigger ute. Hva er det de gjør og hvor er de? De to boreriggene som NGI har ute nå, de er innenfor det evakuerte området, og de borer for å få en bedre forståelse av grunnforholdene. Og først og fremst så handler det nå om å prøve å finne ut av grunnforholdene i de områdene som ligger lengst unna skredgruppen, sånn at man kan friskmelde enkelte områder, sånn at noen kan få lov til å begynne å flytte tilbake.